Neste forfatter som skal lese nå, har vært her veldig ofte, og han skal lese nye dikt. Vær så god, Stein Mehl. Det fullkomne. Og alle som rammes av lengsel, alle som kastes ut i fravær og savn, alle som misbruker sjansene tiden gir oss. Vi krever det fullkomne, det store av livet, men uten å kjenne oss selv, strukket mot grensen av hva vi kan tåle, vet vi hverken hva liv, kjærlighet eller et menneske er. De som legger sine hjerter øde, de som lever under sin egen mål, og de som vet at bare det største er godt nok. Husk fiolinene fra Amati, om dem det ble sagt at de først måtte slå seg og briste, før den store solgyldne tonen sprang frem fra det som skulle være det formfullendte instrument. Forelskede mennesker, de ser ikke lykkelige ut. Deres talløse møter får dem til å se ut som de gjennomgår en stor, lang, evigvarende adskillelse. De ser slett ikke friske og sunne ut, men tvert imot som om de er rammet. Av hva? Av livet, av sine savn, av seg selv. Av jungler, elver, febersykdommer, dystre profetier. De er bleke, matte, som om de har ligget for lenge i vann. I et skapelsens vann, der livet suger farvene ut av dem. Og deres blekhet er dessuten mørk. Som om en hær av metaforer som alle gjelder liv og død, har vandret gjennom dem. Og der inne, i det hærtatte landet, som er deres liv og deres senger. Der inne har tiden tappet blodet deres og satt det inn i mørke rom, der det står og lyser i natten, mens de elskende selv er sendt ut for å lete etter hverandre i en kald, tom og skeptisk verden. Forelskede, deres ansikter er ikke glade, men strenge, alvorlige, som de gåter deres kjærlighet er satt til å vokte over, for at deres liv ikke skal bli for smått for deres forventninger, og at forventninger ikke skal bli for store til å bære et liv. Det er ikke lykken eller gleden som har truffet dem, men håpet. Håpet som streifer hjemløst om i verden, og som leter etter steder å bli virkelige i. Plutselig er det de som en stund må bære det, håpet, flakkende inn gjennom spinkle trekk i deres vårbleke ansikter. Et håp som samler alle deres forspilte muligheter i et umettelig savn etter uopphørlig å se hverandre en gang til, og med en eneste gang. Mine venner ser meg ikke, de gjenkjenner meg. De drukner meg i gjenkjennelse, og ser bare det hos meg som de selv trenger. Mine fiender, derimot, de gjenkjenner meg aldri. De ser meg som den fremmede trussel, den ugjenkjennelige som jeg er, og de husker alt. For hva er vel det vi kaller følelser, om det ikke er hukommelse? Mine venner, de glemmer alt som ikke handler om dem selv. De elsker seg selv i meg, og de er trofast mot meg, for de er fornøyd med meg. Mine fiender, derimot, de eter meg i seg, i sitt hat til meg, og jeg forblir ufordøyelig inntil de blir litt mer lik meg. Det er mine fiender som arver min sjel. Skåret ut i tre, fra peler, master, høysetestolper stirrer de på oss. Disse mørke, ukjente skikkelser vi synes vi alltid har kjent. Som oss,
måtte de stige inn i bilder for å bli seg selv. Som oss har de prøvd å ligne seg selv, som de aldri ligner. Ja, skåret i tre, ligner de oss kanskje mer enn vi noensinne greier å ligne oss selv. Se, det er som trekkene deres stråler for mørket ut av et dødsindre inni oss alle. De første treskjærerne, de kretset omkring sin egen død, mens de skar guder ut av sin angst. Visste de dette, at det var seg selv de søkte? Et levende ansikt slik bare en annen kan se det. De vandret på jorden som oss, på jakt etter mening i et menneskes bilde, og visste vel ikke at de selv måtte bli for hverandre de guder de søkte og skar i tre. Driv ved, langveis fra, skyllet ut av hav og opp på en strand. Stokker som har ligget så lenge under vann at de er trutnet til emner vi kan skjære gjenkjennelighet ut av. Når jeg ser disse figurer så mørkbrente at det lyser av dem, så tenker jeg på våre egne kropper og en hunger som aldri får nok av seg selv, der vi glir som legemer gjennom favntak på jakt etter en som kan skjære oss ut. Kanskje vi er slike råmaterialer blåst opp på en naken og øde strand. Stolper som en annen skal finne og elske et ansikt frem i. Vi bærer kanskje i oss uferdige trekk som ber om en eneste gang å bli sett. Ja, som ber om å få bli hugget fri for å bli et bilde, et levende bilde. En annen offrer sin kjærlighet ved. Lysets egenvekt. Lysets egenvekt er også kjent og beregnet. Kanskje verden kjenner sin smerte i oss. En skygge av døden som stråler gjennom alle ting. Vi kaller det tyngdekraft. Vi kaller det tid. Vi kjenner ikke vekten av udødelighet. Et dikt. Selv om dette er år å skrive det ned, et dikt blir til på ett sekund. Fort og glødende, som å dryppe en dråpe kontrastvæske rett i hjernen og fremkalle bildet av det ene store, ufattelige lysglimtet som vi kaller kosmos eller verden. Kortdikt. Du er så vakker når du ikke vet at jeg ser på deg. Og det vet du. Det er rart å sitte i en sånn godstol, liksom. Det var litt mer godstol enn jeg trodde. Vi må lytte til hjertets stemme, sier man. Men hjertet taler ikke. Det er fornuften som taler. Taler og taler og gir våre gjerninger nye begrunnelser, nye alibier. Og den erkjennelse ordene snakker oss bort i, og aldri kommer til bunns i. Den er et evighetsnu, splintret av tiden, i skår av lengsel og sorg. Til grunne kan bare et hjerte gå. Opplyst, ja, til grensen av galskap er fornuften. Alt det som tenker oss, alt det som sier seg selv i mote og flokk, alt det som frikjenner oss, og som alltid gir hjertet skyld. Den som vil si noe felles for alle, må først kunne bære sin ensomhet fram. Og så ensom tør bare et hjerte være. Det mørke, det nakne, det lyttende hjertet. Rammet, rammet igjen og stumt. Splintret inn i våren,
Splintret inn i nattens indre, blir lyset plutselig levende. Se dette lys som går i tusen knas i alt som gror og springer ut. Ved enden av hver stråle har solen tent en blomstereng. Ved den andre enden stråler himmelriket. Imperium, kall dine helter inn til din makt, ditt begjær, dine byer, dine luftslott av jern og glass. La dem se dine lysende vinduer blåst opp på himmelen som dataskjermer. Et hvert imperium har sin sol, en hver sol sitt skyggefolk. Ut av brennende drømmer, skrikende, ikke skrik, skrik lydløst. Snestorm på alle skjermer. Noen holder en stjerne så fast i sitt grep om mørket at lyset sprenges i splintrende blått, blir programmene tent, og intet er ditt. Horisontene kommer, de trekker seg sammen som løkker om halsen på oss. Ikke skrik, ikke skrik. Se nøye på skjermene. Se mørkets imperium lyse. Alt, absolutt alt er bilder, og alle bilder skal ut på en gang. Er det døden som lyser på oss? Hvem sier bevissthet? Bevissthet er verdens lys. Online lyser bedre. Det lyset som først bryter sammen, det lyset som først bryter sammen, det lyset som først bryter sammen, det bryter sammen i oss. Erindring. I sterk fart mot en solnedgang. Hva er en tanke løsrevet fra sitt nettverk? Hva er de herskende uten sitt imperium? Og hva er et imperium uten herskere? Kall heltene inn med sine PC-kofferter, så vi kan se deres utløsning på skjermene. Møte. Hvor smertefull er ikke den ensomhet vi etterlater i andres ansikter? Og sorgen, så full av omveier og forkledninger den er i våre miner til slett spill. I går så jeg deg, og du var en annen, en fremmed jeg aldri har kjent. Ditt ansikt var en dom over våre kjærtegn og deres uinnfridde krav på virkelighet. Og kjærligheten, den som vi en gang vekket hos hverandre, er det ikke som den ennå flyr innover oss, avrevet kroppene, vinger av hat og selvforakt? Skal vi da aldri helt gå fra hverandre? Jo, vi kommer alltid til å gå fra hverandre. Vår slutt tar aldri helt slutt. Jeg vil alltid elske deg i en fjern bitterhet. Ja, selv i min likegyldighet elsker jeg deg, for du er fra nu av det likegyldige i meg. Og du vil alltid huske meg med din glemsel, for den ufølsomhet du har for meg vil fra nu av være selve grunnstoffet i din ufølsomhet. Det vi har ødelagt i hverandre, har vi ødelagt i oss selv. Og det er derfor vi vil komme tilbake til hverandre, for å ta vare på vår ødeleggelse av oss selv i hverandre. Og dette må være den dypeste av ensomheter. Å se sin ensomhet på dypet av et fremmed ansikt og vite, dette ansikt har jeg en gang elsket og åpnet og jaget tilbake til mørket det kom fra.
til en emmelder. Ja, så du går fremdeles her, sier han. Selv kommer han sånn innom i ny og ned. Og jeg må for tiende gang mimre for han om livet den gang da han gikk her daglig. Husker du, ler han strålende. Og jeg husker hvor charmerende han var, og minner ham ikke om hvordan han alltid minnet oss om vår bunnløse skyld for å befinne oss på gal side. Og ikke er det viktig heller, for så vidt som vi ennå sitter her på gal side, og vet at ingen får edlere baller av å sitte seg til noe som helst, hva enten det er makt eller rettferd som kaller seg sannhet nu. Jeg vet at han løy og fremdeles lyver, men ikke blir han mer løgnfri av å bli avslørt som løgner av meg. Og ikke blir jeg mer sannferdig av å avdekke hans sjel 20 år etter. En blekksprut til alle sider var han. Terroriserte, briljerte, charmerte og forsvant ut av det sammenstyrtende kraftfelt av tanker som tenker seg selv i oss alle. Og som så mange av oss ble sittende fast igjen i. At ingen av hans trusler ble til virkelighet, er ingen laurbærkrans vi kan krone våre uår med. Og at år etter år åndelig talt døde i oss, er ikke hans skyld. Vi som sitter her, vi kan ikke anklage ham for at vi selv ikke hadde styrke nok til å bære vår sårbarhet. Ingen av oss kan belaste han at vi sitter fast. Han satt aldri fast. Han lærte seg kunsten å gå. Han gikk direkte til den andre siden og styrte. La oss være venner, sier du. La oss være venner, sier du. Men det du kaller vennskap, kaller jeg en grav der to fremmede legger sine siste kjærtegn. Jeg har ikke noe krav på deg. Du har ingen krav på meg. Og likevel fortsetter våre liv å kreve alt av det som er forbi, forbi. Du sa at du sa. Jeg sa at jeg sa. Du sa at jeg sa, jeg sa at du sa. Finnes det oppstandelse i denne skinndød av beskyldninger som vår kjærlighet har lagt seg i? Jeg er en regning du løper ifra. Du er en kvittering jeg krever tilbake. Gjelden kan bare innløses av likegyldighet. Men kall ikke vårt siste oppgjør ærlighet. Jeg har ikke bedt om din kynisme. Det er ikke ærlighet, men deg jeg vil ha, eller hevn. Så gi meg ditt hat, men ikke forkledd som vennlighet. Sår meg. Slutt ikke å såre meg. Så lenge du kan såre meg, vet jeg at jeg lever. Sammen med deg ble jeg den jeg er. Når du gikk, mistet jeg meg selv. La meg beholde savnet som et minne om den jeg kan være. Din overbærenhet gjør meg bare enda svakere, og ingen skal få rette et kjærtegn mot meg etter dette som ikke vet at det er et våpen. Alt vi har revet opp i hverandre, har vi revet til blods i oss selv. Å, du hjerteløse sår i meg, elsk meg bort fra alt du har drept i meg. Elsk meg gjennom min pansrede lengsel. De måler krefter. De er hverandres voktere. Over ugjenkallelige terskler av vellyst og smerte jager de hverandre dypere inn i seg selv. De leter etter utviskede innskrifter i hverandres hud, avvindssyke overfor et hvert tegn av tidligere liv. Se, deres blikk suser frem i hver sin tid, der de forsøker å leve i hverandres blikk, med den avstand som gjør dem til to. De måler krefter med døden, som om de vil rive løs vellystens øyeblikk, rive det ut av lysets stjernetre, der det alltid er vår. De er elskende.
De finner ikke skjul lenger i sine egne kropper, utlevert til et annet menneske som kan såre dem med ett eneste blikk, eller drepe dem, bare ved å la være å se dem. De er elskende. De ber om å få gi sitt liv. De lar seg erobre, fornedre, mishandle, bare for å få lov til å gi bort seg selv. De er de elskende. De kaster skyggene sine over hverandre som store, nattblå fugler uten skjulesteder. Den som først røper sin avhengighet, den som først skriker av smerte, blir usynlig lukket inn i den andre. Det er fett tid, kanskje? Har jeg ikke holdt på lenge nå? Den gamle damen som sitter der på benken i solen, hun sitter og sitter som om hun venter på en som skal komme og aldri kommer. Kanskje vesken hun holder så krampaktig fast i. Kanskje vesken er selve det avtalte tegn hun skal bære for å bli kjent igjen. Og kanskje det er seg selv hun venter å møte. Strålende, ung og vakker, slik hun har vært inni seg hele den tiden som kalles et liv. Hun kunne ha vært den døde moren min, eller en hvilken som helst annens levende mor, som har forvillet seg ut i tiden, mens hun bærer et stort øyeblikk gjennom tiden. Hun holder kåpeflikene sammen og inn mot hjertet, som holder hun et bilde ingen får se. Gammel, hvithåret, trett. Likevel bærer hun morgenrødens tegn på huden. Ja, se den magre, tørre roten av en hånd, med blodårer strålende ut som grenverk på et nakent, forblåst tre. Tiden. Tiden er ikke lenger noe utenfor henne. Tiden er vokst inn i vevet hennes. Rett under den gjennomsiktige huden ser vi hennes livs glødende rand mot døden. Huden strukket som hinner omkring det som skal komme, forbereder seg kanskje på nye og ukjente stadier. Hauk, sommerfugl, nattsvermer, engel. Hun er på vei gjennom alt dette. På vei gjennom sitt liv som kjæreste, som hustru, som mor. På vei mot det som er henne, og bare henne.